gjorde i forrige time. Og da slår vi på side 267 i kompendiet. Og på side 267 i kompendiet, der skal vi regne ut en kumulativ sannsynlighet for en stokastisk variabel x som er binomisk fordelt. Der n er lik 6, og suksesssannsynligheten er 0,5. Sånn som det her. Og da skal vi regne ut eksakt p av x er mindre eller lik 2. Da skal vi regne ut denne sannsynligheten på to måter. Det ene er å regne ut eksakt. Og så etterpå skal vi regne ut det her ved en normalfordeling og og anta at den p-en her er tilnærmet lik en normalfordeling, og så kan vi da få som svar og sammenligne hvor stor eller hvor liten feil vi gjør. Men for å ha en referanse så gjør vi det her. Vi tar altså bare og regner ut p av x er mindre eller lik 2, gitt at x-en er binomisk fordelt. Det betyr at p-en i dette tilfellet er gitt ved følgende formel. Og da må vi slå opp i kompendiet. Jeg vil at alle skal slå opp i kompendiet. Og for det vi er helt avhengige av på eksamen. Og da kan dere få lov å gi meg et sidetall i kompendiet hvor det står her den oversikten. Gi meg et sidetall. Hvor står her den oversikten der i formelsamlinga? Det er helt avgjørende på eksamen. Det kan jeg nesten garantere dere. Så dere slipper å begynne å lete. 61, ja. Bra. Og der er binomisk på side 61. Og da er dette formelen for binomisk sannsynlighetsfordeling. Så det at x-en er bin, det betyr at den p-en tilhørende denne x-en er gitt ved det uttrykket. Det er det dette betyr. Og det bølgetegnet der betyr at x går som, eller sagt på en annen måte, x er binomisk fordelt med n lik 6 og p lik 0,5. Og det betyr at den p-en som denne er assosiert ved, er gitt ved den ligningen. Jeg har lyst til at dere skal lære dere det ordet her, og det står i kompendiet, og jeg vil at dere skal få det i blodet, at det er kumulativ sannsynlighet. Det er en sånn mindre enn sannsynlighet. Fra et eller annet punkt, to og mindre enn. Så hvis dere ikke har hørt om ordet kumulativ sannsynlighet før, så skriv gjerne på den pila der på side 267. Det betyr fra mindre enn lik et eller annet tall, i dette tilfellet to. Og vi har mindre enn eller lik. Det betyr at toeren skal være med. Og da spør jeg spørsmålet. Den likheten her, er den avgjørende i dette tilfellet, eller er den ikke avgjørende i tilfellet? Er det et fett om jeg har med mindre enn eller lik her? Eller kan jeg bare gjøre sånn som dette? Og det er samme ting igjen. Den er avgjørende, blir det noen som sier. Hvorfor er den avgjørende her? Ja, ikke helt. Det er ikke bare på normalfordelinga. Nesten.
Dere kan få slippe å slå opp på side 239. Men der sa vi at den viktige forskjellen mellom diskret og kontinuerlig, det var det at når vi har diskret, så er det helt avgjørende om du har det ene eller det andre. Det er helt avgjørende. Men når det er kontinuerlig, altså glatt, da er det ett fett om du akkurat tar med en verdien eller akkurat tar med en ikke. Det betyr ingenting. Det her, binomisk, er det en diskret eller kontinuerlig sannsynlighetsfordeling? Hakkete eller glatt? Diskret, ja. Da er det helt avgjørende at vi har rett fortegn der. Så, tilbake til 267, det eksempelet vårt. Vi skal regne ut sannsynligheten for at x'en som er normalfordelt er mindre eller lik, så den er helt avgjørende. Det betyr at toeren skal være med, og det betyr at den har bare tre alternativ. X'en kan være 0, 1 eller 2, for x'en er en positiv størrelse i dette tilfellet. Ok, men nå må vi sette inn da. Og det betyr grafisk sett er at vi skal summere det røde feltet. Altså, vi skal summere først x lik 0, som er denne sannsynligheten. Hvordan var de laget firkanter? Jeg gredde det før. Ok. Men det betyr at vi skal summere når x lik 0, som er denne firkanten, x lik 1, som er denne firkanten, og den x lik 2, som er denne store firkanten. Altså det er tre firkanter, og da har vi nødt til å sette inn i formelen, i formelsamlinga, som er denne formelen, som er lik n og x lik 0 gange p opphøyd i x til, som er 0, gange 1 minus p opphøyd i n minus 0, pluss denne n og 1 gange p opphøyd i første 1 minus p opphøyd i n minus 1, for her er x'en lik 1, pluss n og x lik 2 p opphøyd i x til og x til 2 1 minus p opphøyd i n minus 2. Og dette er kalkisarbeid. Og da setter vi inn og får et tall her som er 0,01 156. Jeg tar ikke med alle desimalene her. Pluss 0,0937 pluss 0,2343 og så videre, og det gir 0,34375. To strek bak og to strek foran. Så det at x'en er binomisk fordelt, det betyr at den har en p som ser sånn ut. Så det at x'en er binomisk, det betyr at det sier noe om den tilhørende p'en. Og hvis det er p'en vi skal finne, så må vi sette inn formelen. Hva er forventningen til den her da? Nå skal jeg ta det i hodet, og jeg vil ha bare tallet, svaret med en gang. Hva er forventningen til e av x? 3, ja. Bra. 6 ganger en halv, 3. Bra. Det er en helt annen business å regne ut. Og det blir veldig enkelt å regne ut da, hvis vi skal ta bare e av x'en.
bare hvis vi hadde hatt en tabell da, hvordan må vi da i prinsippet, hvis x-en hadde vært en stokastisk variabel, så vi gitt vi en tabell, hvordan formel måtte vi da ha brukt, og hvordan måtte vi da ha løst den oppgaven i prinsipp, dersom x-en var en tabell, eller p-en var gitt ved en tabell? Og vi skal regne ut e av x. Da er det tabell. Og så her er det veldig enkelt, for det er n ganger p, og det blir 3. Hvis det var tabell, da? Hva er formelen? Hvis det hadde vært tabell, når det er eksplisitt sannsynlighet, så er det her strålende enkelt. NP 3, punktum, ferdig. Hvis det hadde vært tabell, da? Summe. Du måtte gjort det på den måten. Mykje regning. Så det er forskjellen på om vi har en eksplisitt sannsynlighet, da blir en og tilhørende varansen veldig enkel. Pang, ferdig med en gang. Man lyst til å ha tabell, så er det litt mer arbeid. Og hvis vi ser på øvinga vår, vi kan for eksempel ta den her med slattlemna. For her er jo tabell. Her er det noe tabell. Og det er p-en som er gitt ved tabellen. Altså, det har en stokastisk variabel. Og den p-en tilhørende denne x-en er gitt ved en tabell. Altså, p-en til x-en her nå, det er ikke binomisk. Det er heller ikke normalfordelt. Det er en tabell. Så x-en, antall biler solgt per dag, det er gitt ved en tabell. Og hvis du da i oppgave A skal finne e av x, ja, da må vi gjøre det på denne måten her, da. Så vi ser da at da blir det på en tungvintermåten. Men når vi i siste oppgaven, som sagt da, skal finne p av p-en i stedet for e-en, da må vi gjøre det på denne måten. Og når vi skal finne p-en av mange x-er, da kan vi gjøre det lure sentralgrenseteoremet trikset, som gjør at vi sparer oss fryktelig mye arbeid. Det var en lang digresjon. Tilnærmet. Ok. La oss regne ut den samme sannsynligheten, men anta nå at vi gjør en tilnærmelse, og anta at den her er normalfordelt. Og vi antar at det er normalfordelt med forventning. Ja, hva blir det? Mye lik. Hva er forventningen til x? NP. N ganger p, som er lik 3. Og hva er variansen da? Er dere som har formelen først? N ganger p. 1 minus p, skal vi regne ut det, ja. N ganger p, det blir 3. 1 minus en halv blir en halv, altså 3 ganger en halv, det er 1,5, er det ikke? Ok, la oss se da hvor nærme vi blir. Og da blir dette her bare, må vi gå til x-verden, z-verden. Da blir det her. X minus my delt på sigma er mindre eller lik 2 minus my, som er lik 3, delt på sigma, som er lik, hva er sigma? Kvadratrota av 1,5. Det må vi finne ut.
Skal finne ut det. Da tar jeg SQRT square root 1,5. SQRT skal det være. 1,22. Men en liten ting, folkens. Hvis vi ser på den her. Vi kutter av, ser du, på den svarte strekken. Vi kutter av på den svarte streken der. Det er 2, ikke sant? Men ser dere det grønne arealet der? Det misser vi da. Ser dere det? At for det eksakte er jo det blå. Det er det eksakte. Så vi skulle jo egentlig ha tatt med det grønne her. Men hvis vi stopper ved 2, så blir det for lite. Så det er mer riktig om vi går til 2,5 i stedet for. For da blir det i hvert fall litt mindre feil. Så hvis vi legger til en sånn den her, legger til en pluss 0,5, da går vi ikke til 2, sånn som her, men vi går da til 2,5. Ser dere det? Som det her. Kjøper dere den? Dette kalles heltalskorreksjon, og vi skal ikke gjøre et stort nummer ut av det, for det er egentlig ikke noe big deal, men det sier bare det at ved å være litt smart, så tar vi altså og legger til en halv, fordi at da tar vi med oss det arealet her. Da gjør vi litt mindre feil. Og da blir det her, det er jo mindre enn, så er det rett vei. Så dette her blir gauss av 2,5 minus 3 delt på 1,22. Det er minus 0,40. Ja, 8,2 sånn. Og det er det samme som negativ argument der. Hvordan ordner vi det? 1 minus gauss av det positive, som er 0,40, 40, 82. Hvordan finner vi den der? Eller... tabell eller Excel, ja. Jeg har lyst til å gjøre det på den moderne måten, så jeg tar det på Excel. Eller vi kan gjøre det på begge deler, faktisk. Først så vil jeg da finne tabellen, hvor den står den i side 52, og vi skal ha settene 0,40, cirka 0,41. 0,41, setten altså er det. 0,4 her, og 0,41. Så det blir vel det der, blir det ikke? 0,41. Får det ikke helt til å stemme, da? Får dere det til å stemme? 0,4. La meg prøve å regne på Excel, da. Da blir det, er dere som husker hva det var? Kommandoen? I Excel? Det var først lik, og så norm, alltid først lik, norm, punktum, standard, for vi er i settverden, dist, og så settverdien, og det var 0,4082, 0,4082, og så semikolon, true, for det, nei, skal vi feil her, true, fordi at vi skal ha det mindre enn, det er sant at vi har det den rette veien, for dette, den her takler begge deler, sånn, 0,6584, og hva fikk tabellen da? 0,6591, for den var litt grovere i tabellen. Men la oss bruke den der da, som er lik. 0,65. 84. Og det blir lik. Hva er det her da?
1 minus det der. 0,3416. Så det betyr at jeg har gjort en liten feil da i... Ja, det har jeg nok. Jeg har sett på 0,48 i stedet for 0,40. Eller 408 i stedet for det. Så det betyr at det tallet der er feil. Det tallet der er feil, og det skal være det tallet der. Det skal være dette tallet. Så kan dere bare skrive det. Her på side, hvordan sidetallet er det? 268. Så er det en liten feil der. Søren, mye små feil det, altså. Ta meg rett opp. 0,6084, og da får vi dette. Hvis vi sammenligner med eksakte, da. 34,16 og 34,37. Det var ikke så galt, det. Hva dere syns? Det var ikke så verst. Så den tilnærmelsen vi gjorde her, den var ikke så aller verst, altså. Men for at vi var litt lure, da, og tok med heltalskorreksjon. En gang til. Ja, det var et godt spørsmål om det er P-en for en halv jeg satt inn for. Nei, det er X-en. Den X-en der, den toeren der, som er den toeren her nede. For vi skal jo integrere fra X lik 2. Så jeg sa da at når vi eksakt, så skal det bare være til 2. Det er det eksakte. Men når vi gjør en tilnærmelse, så sier jeg at ja, da er det bedre å ta opp til 2,5 i stedet for. Så et godt spørsmål. Det er x-en jeg legger til en ekstra en halv. Ja, p-en er like en halv. Ja, det er noe annet. Det er bare suksessansynligheten, det. Så det er noe helt annet. Så det har ikke noe med en halv der å gjøre. Nei, det er et godt spørsmål. Hvis du ser på øvinga og spør om det, vi har fått feil, om vi ikke har tatt det med. Men hvis vi ser på øvinga her, helt nederst på side 16, så skal jeg blåse opp det så dere ser. Så står det her. Heltkorreksjon behøves ikke. Altså, jeg blir veldig eksplisitt og sier når du skal ha det med, når du ikke skal ha det med. Greit. Så det var på side 268, da har vi gjort det, og du ser at det var ganske godt. Men hvis vi ser noe her nå, i det tilfellet her, så ser jeg at hvis vi regner ut variansen, så fant vi at den var 1,5, og da er vi ganske nærme. Men det vi bruker da, for å være helt sikker, er da at hvis NP gange 1 minus NP, hvis den er større enn 5, nå er vi i en sånn situasjon da dette blir en enda bedre tilnærmelse. Og det at vi har landet på 5, det er for så vidt litt tilfeldigheter, og det er litt forskjellige bøker opererer med forskjellige tall, men det her er kriteriet for at bind er med god tilnærmelse lik normal. Dersom dette kriteriet er oppfylt, da er P-en assosiert ved en binomisk stokastisk variabel, så er P-en veldig lik normalfordelt. Det er en god tilnærmelse. Men x-en er det en er, uansett. X er x. Men det tilhørende p-en er det vi sier noe om.
Så sentralgrenseteoremet, og også det her, som ikke har noe med sentralgrenseteoremet å gjøre overhovedet, så kan vi si at x-en er x uansett. X-en er x. Mens den tilhørende p-en er det vi sier noe om. Så som sagt, vi sier ikke noe om x-en. Den lever sitt eget liv. Men det vi derimot sier noe om, det er noe av den tilhørende p-en, tilhørende den x-en. Og da oppsummerer vi det her i et teorem, og da kan alle slå opp på side 270. Og da skal jeg gå gjennom det sammen med dere. Og da ser vi her at hvis vi starter med bind, ser vi helt øverst. Starter med bind, så er det en pil normal. Og det betyr at dersom x-en er binomisk, og x er x, så sier vi det at da er tilhørende p, er det vi sier noe om. Så det jeg vil skrive her, jeg vil faktisk skrive det her oppe, skal vi formulere det i setning. La oss formulere det i setning. Ja, det er kanskje ikke god formulering, men man skal skrive x er x, men denne setningen sier noe om den tilhørende p. Altså, x er den samme, om du vil. Altså, det her sier ikke noe om x-en. Det her sier noe om p-en. Denne setningen sier ikke noe om x-en. Den sier noe om den tilhørende p av x. Den sier noe om p av x lik x. Skriv det øverst på side 270 i kompendiet. Det er x, det er p-en vi sier noe om. Men dersom vi har p-en, så kan vi regne ut forventninger. Dersom vi har p-en, så kan vi regne ut variansen. Dersom vi har p-en, så kan vi regne ut kumulative sannsynligheter. Og dette er en kumulativ sannsynlighet med mindre enn. Det er kumulativt. Så med andre ord, har vi p-en, så har vi alt. Det er det som er poenget. En stokastisk variabel, den beskrives av den tilhørende p-en. Den sier alt om en stokastisk variabel. Så har vi p-en, så har vi alt. Ja, vi skal komme, det er et godt poeng, men da får vi et annet kriterium, og det skal vi komme tilbake til ganske snart. Et veldig godt poeng. Det å spørre da, om vi hadde vært hypergeometriske i stedet for binomisk, har vi da fått det samme? Ikke helt det samme, men noe tilsvarende og et annet krav enn dette her. For dette her gjelder bare for binomisk. Og da spør jeg spørsmålet, og dette her er 1000 kroner spørsmålet, på side 270, e av x, hva er det for noe? Så den en der, der den der hånda er, hva er den e av x-en der? Ja, så satt jeg sånn pil på e av x-en sånn, satt dere sånn pil, n ganger p. Og den sigmaen, hva er det? Satt jeg sånn pil, hva er det for noe? Kvadratrot av n ganger p, 1 minus p. Så sett deg som pil ned hit nå, på e av x og sigma av x. På side 270. Og så skal vi gå til et neste eksempel. Gå på side 271. Det er ditt spørsmål. Hvis vi nå har hypergeometrisk,
Og følgende betingelser oppfylt. Det noen som husker hva den hypergeometriske fordelingen var? Hvordan situasjonen var? Var ikke det en sånn urne da? Og så gjør vi en trekk av den urna. Kjenner vi fordelingen, eller kjenner vi ikke fordelingen av kulene i urna når vi har hypergeometrisk? Vi kjenner det, ja. La oss si at vi har n lik 150 vanlige kuler, og så har vi, hva det var? Marius, var det? Lik 3 spesialkuler, og vinner kuler, om du vil. Så det var den situasjonen. Så hvis vi har store n, er større enn 20, det betyr at hvis antall vanlige kuler her nedi er større enn antall kuler vi trekker, for n er antall vi trekker opp fra urna. Så hvis den der er 20 ganger større enn antall vi trekker, og det her som sier noe om variansen, for dette er jo uttrykket for variansen, husker vi. Kjenn dere igjen det uttrykket der. Skal vi gå til formelsamlingen og sjekke? Hva var side 51? Nei, hvor var oversikten den? 60, ja. Det er hypergeometrisk. Nei, det var ikke helt det faktisk. Det der er variansen. Så hvis vi sammenligner det her, variansen og denne, så var det ikke helt uttrykket for variansen. Det var et litt annet uttrykk. Men dersom det der var oppfylt, da gjelder dette. Akkurat samme formelen som før, med ett unntak, nemlig hva for noe? E av x er i dette tilfellet ikke lik NP, men derimot E av x'en tilhørende for hypergeometrisk, og det var lik dette, ja. Så da skal jeg ta og da kan dere slå opp på side 271, og så skal jeg slå opp på den her. For her ser vi E av x'en. Og sigma da, for hypergeometrisk, det var, kan vi se? Det var en kjempekomplisert formel der. Ok. Ja, han står der nede, og han gjør det. Men jeg vil vite, bare slik at dere vet hvor vi finner den her. Og da blir det lik kvadratrota av. Og da blir det Nils minus Nils delt på Nils minus 1 gange. Lille Nils gange. Marius delt på Nils gange 1 minus Marius delt på Nils. Så vil jeg at dere skal gå på 271. Det var på så-fordelingen. Er dere som husker hva slags navn på så-fordelingen hadde? Loven om sjeldne begivenheter, ja. Og hvilken situasjon var det det dreide seg om når vi hadde på så? Logistikere. Hvilken, gi meg et eksempel på situasjoner der på så-fordelingen kan anvendes. Lagerstyring for eksempel, ja. Kanskje, jeg vil heller sagt, hvis noe skjer innenfor et spesielt tidsrom eller areal, for eksempel antall kunder per time, antall biler som går forbi en veistrekning per kvarter, altså en rate. For det at landene her, det var en rate. Noe per tid. Eller antall, for eksempel biologer bruker ofte antall bakterier per kvadratcentimeter. Noe per tid og rom. Og da spør jeg igjen spørsmålet, hva er E av x'en der på side 272? Hva er den er landa, ja. Den er lik landa, og hva er sigmaen? Kvadratrot av landa. Det heter det. Kvadratrot av landa.
La oss gå på side 273. Det som hovedpoenget her, det at nå har vi lært om 3-4 forskjellige læresetninger, men vi ser symmetrien og likheten i alle sammen. Så selv om dere har lært noe om 3-4 setninger i løpet av 5 minutter, så har dere forstått symmetrien, de egentlig veldig like, de bygges opp på samme måte. Så hvis vi tar den oversikten som på side 278, der vil jeg at alle skal slå opp. Og der skal vi skrive noe øverst på side 278, for her ved sammendraget der, der vi har skrevet for så vidt før, men jeg tror jeg vil skrive det en gang til. Det det at, skal vi se hvor har jeg plassene da. Helt øverst på side 278. Så saken det at hvis vi har en x og bølge x der den karen her bind for eksempel bind NP så vil den karen der med god tilnærmelse lik være my sigma i andre. Det som hovedpoenget her at en stykk x går til en stykk annen x. Det her må du ikke blande med sentralgrenseteoremet, som sier noe annet. Sentralgrenseteoremet sier at hvis du har en x, som består av mange x'er, så sier det at dersom alle x'ene her har den samme fordeling, samme forventning og samme varians, så vil summen av disse her, selv om dette her bind, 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 så dette normal. Det at det mange gir 1. Altså fra mer enn 30 til 1. Mens alle de tre siste læresetningene som vi nå lærte om, sier noe fundamentalt annerledes, nemlig 1 til 1. Her det minst 1 til 30. Det en viktig forskjell. Og her har vi eksplisitte krav, avhengig om det binomisk, Poisson eller hypergeometrisk fordeling, så har vi en betingelse for at dette skal skje. Her har vi liksom en generell betingelse, tommelfingerregelen, om vi kan si det sånn, på 30. Så har vi en generell betingelse at da blir bin, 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 altså fra 30 til 1, alltid normal. Og en veldig enkel, generell betingelse, om du vil, n er større enn tilnærmet lik 30. Det den generelle, enkle betingelsen, tommelfingerregel, men ikke noe absolutt regel. Tommelfingerregel. Mens det her, fra 1 til 1, der har vi eksplisitte, mer konkrete regler for når bind er normal, når hyp er normal, og når Poisson er normal. Og da det 1 til 1. Og det har jeg oppsummert her. Så akkurat dette her, 1 til 1, om du vil, kan skrive her 1 til 1. Om du vil, så kan vi skrive det her helt øverst. Så dette kan du skrive helt øverst på side 278, for der har vi litt plass helt øverst over overskriften. Og her, den 1-1 situasjonen, sier det at binomisk, kan vi summere opp på dette her, kan gå faktisk fra det ene til det andre, avhengig av forskjellige betingelser. For vi husker jo det at binomisk, loven om sjeldne begivenheter, det var når sannsynlighet, suksessannsynligheten nede i urna vår blir veldig liten,
mens antall forsøk veldig stor, da har til og med datamaskinen trøbbel med å regne ut binomialkoeffisienten. Men hvis det sånn at n ganger p går mot en konstant, og den konstanten kan vel lande, så det en rate. Antall biler per strekk, per time som går forbi hovedgata, for eksempel. Så det betyr at her oppsummerer vi at binomisk kan gå til Poisson, så opphavet til Poisson er bare binomisk når suksessansynligheten er mindre enn 5%. Binomisk kan også være normal under denne betingelsen. Hyper kan gå til binomisk eller normal, og Poisson til normal. Det er nesten alle veier. Man legger merke til en ting. Normal er den som alltid overlever. Litt upresist sagt, ting og tang, og da mener jeg egentlig sannsynlighetsfordelingen, vil før eller senere bli normalfordelt, uansett om det er 1 til 1 eller 1 til 30. Så blir det normalt til slutt. Bare denne betingelsen oppfylt, som grovt sett av tommelfingeren, eller de respektive betingelsene som står der, så vil binomisk bli normalt til slutt, under visse betingelser. Så Poisson kan bli normal. Bare raten er større enn 5, så er det normalt med en gang, og tenk så enkelt det blir å regne på. Da. Hyper kan bli normal, under ymse betingelser. Og binomisk kan bli normal under ymse betingelser. Så som sagt, fra 1 til 1 situasjon, så kan det også bli veldig normal, så blir den tilhørende p-en, altså for x-en er det en e. Det sier ikke noe om x-en. Det sier noe om p-en. Men samtidig, p-en sier alt om en x. Hva dere synes om det kapitlet her? Normalfordeling. Er det kjedelig? Somna dere? Gi meg terningkast da. Eller, ja, terningkast. Hvor artig er det kapitlet her? Er det 3 eller 4, eller snakker vi 2? 5? 3-4. 3-4, ok. Er dere enige, eller? Svak firer. Ok, men det jeg har lyst til, at flest mulig blir her etterpå, så hjelper dere med øving 6. Og jeg håper at dere kan bli her, fordi at dere lærer ikke bare av å høre på meg, snakke om statistikk, eller se meg på YouTube. Dere er nødt til å regne. Så bli her gjerne i timen etterpå. I blir her sammen med Galina, og vi skal hjelpe dere så godt vi kan. Og det er den måten vi forstår statistikk, og på den måten vi kommer til å lære oss sentralgrenseteoremet, som oppgave 5 dreier seg opp.